Vi ber om at han blir bøtelagt, riktignok bare med 50 000, for oppryddingen kommer til å koste så jævlig mye, så vi vil ikke legge boten oppå der igjen. Her ligger jo malingsbrann, her ligger jo, sånn, du ser jo det over hele her, sant? Det er jo en røys med drit her.